God dag! Jeg kommer fra opplysningskontoret for egg og bacon. Og i den forbindelse så har jeg tatt turen hit til Skogn for å spørre dem som driver med egg. Hvordan, om det er lurt å satse på en sånn bransje. Og eggleder, du som er ansatt her på... du ja, nå kan vi tydelig se at han ikke er her. Han er på ferie. De er to egentlig, og en er oppsagt. Og når han er da bort, så er det ikke stor aktivitet på kontoret her. Men det jeg har villet spørre om, det er det lurt å satse på egg når det er så mange som har prøvd det de siste 10 årene i Norge? Har jeg villet spørre om. Og jeg vet akkurat hva han har svaret om, for han har sagt at ja, vi har sett nøye på dette her, og vi tror at dette her er et bra satsingområde, og at dette vil gå godt i mange år fremover. Det som er sant, og det som man innerst inne vet, det er det at nei, du kan bare se på statistikken hva som har skjedd med dem som har drevet med eggproduksjon de siste 3 årene. 89% har gått konkurs. Ganske sikkert så er konkurs her innen 3 år. Det er det han egentlig mener.